Oslos grafiske presentasjon av krigen i Irak. Dette er altså Irak, og selv om det ser litt traurig ut, så er det faktisk mulighetenes land. Noe av det som er fint med Irak er at du kan røyke overalt. Landet er fullt av sand, så det er jo faktisk et eneste stort askebeger, og det føles jo litt ekstra deilig for meg da, å kunne sneipe røyken midt i Bagdad, og det kommer forhåpentligvis de amerikanske soldatene til å gjøre ganske snart også. Vi skal ta en kikk på noen av våpnene Saddam Hussein disponerer, og da har vi blant annet denne raketten, og veldig mange TV2-serier lurer jo veldig på hvordan ser egentlig Saddams raketter ut inni? Og vi skal ta en kikk. Som dere ser så har irakerne valgt en lun rødfarge inni rakettene sine. Det var jo veldig mye frem og tilbake hva slags farge de skulle ha. Men de endte altså opp på denne rødfargen, og det tror jeg alle irakere er veldig fornøy med. Opp, litt rakkeren. Det kan passe deg. Titt! Saddam Hussein disponerer også et helt sinnssykt stort antall tønner, og vi skal ta en titt på noen av de tønnene her. Kom igjen, gutter, bare les på med tønner. Det er ikke fullt før det renner over. Vi kan også plaste noen tønner foran her. Sånn, ja, det var ganske mye tønner, og mange lurer jo på hva i all verden skal Saddam med så mye tønner. En teori er jo at soldatene skal gjemme seg oppi tønnene, ikke sant? Og når amerikanerne nærmer seg, så bare... Wah! Og hvis jeg vil, så kan jeg bøye meg ned sånn, og så kan jeg legge meg ned. Så kan jeg ta armbøyninger med hendene i Saudi-Arabia og beina langt opp i Nord-Irak. Ellers så kan man legge seg ned, og så kan man rulle... Gjennom ørkenen, sånn, ikke sant? Oi, her kommer ørkenrulleren. Watch out, Saddam! Ja, da kan dere bare glede dere til å følge krigen videre her på TV 2. Ha det!